Mine elskelige tilhører og kjære kirkefår, i meg den ære gjører, og ei min sang forsmår. Jeg beder broderlig, i dette vil anamme, til troskapspant av mig. Gud selv vårt land forskåne fra all ulykkes vind. La akse få sin krone, la bygge moes trinn, gi spir på bondens rug, gi topp på bondens havre, gi brød på bondens duk. La kveg og geteflokke formeres krull av krull, la fåre bære lokke og vederen sin ull. La gress og urter gro, la hest på stalen trives, samt hver manns kalv og ko. La fisken oppfinne den grunn hvor torsken står, sitt brød dermed at vinne at han ei nøken går. Hjelp fallen mann på fot, at den seg ut kan løse, der før gjeldbunnen stod.